Misjonens lokale nyheter. Vi begynner denne runden med lokale nyheter hos, ja, jeg vil si en av urlokale nyheter I avisene, Karmøy Nytt. Ja. Amanda fikk praksis hos Amanda på Amanda hudpleie. Fantastisk. Du skjønner jo at dette blir sak. Ja, ja. På Amanda hudpleie Kopervik driver innehaver Amanda Stol, og fra denne uken til mai har hun Amanda Værøy hos seg I praksis. Da Amanda Værøy skulle søke om praksisplass, hadde hun hørt mye godt om Amanda hudpleie I hjembyen Kopervik. Etter å ha kontaktet innehaver Amanda Stol, fikk hun til slutt praksisplass fram til mai. Ja, navnet skaper noe forvirring, innrømmer begge til Karmøy Nytt, men Stol synes det aller mest kjempekoselig. Jeg har aldri hatt noen relasjon med noe som heter det samme. Det kjempeløye, og I tillegg til at salongen heter det samme, det kult, men vi blir litt forvirret når noen sier Amanda, sier hun og ler. Mm-hmm. Forståelig. En liten sak, det vel et leserinnlegg dette, fra Tønsberg Blad, hvor det står «Når skal Tønsberg Blad slutte med dette tullet? Det burde bli slutt på fornavn I overskrifter.» Det deilig å ase seg litt oppover det. Vil jeg endre navn, eller? Ja. Steven, Geir, Erik, Anders, Terje, Romi, Camilla, Marit, Eivind, Cecilie, Tore, Egil, Henriette, Synne, Hadi. Dette fornavn I overskrifter lørdag formiddag I dagens nettavis. Når skal dere slutte med dette påtrengende tullet? For min del skal det mye til at jeg klikker inn på en artikkel hvor overskriften ikke sier meg noe om innholdet, bortsett fra at Geir eller Marit har funnet på et eller annet lurt. Deilig as. Ja, det veldig bra. Ja, veldig bra. Vi kan gå rett videre til en annen liten leserinnlegg, folk som har ast seg opp. Ja. Gjør vel som jeg vil I min bil! Det klages over at folk ikke blinker inn og ut av rundkjøringen, men det vel en privatsak hvor du skal. Fra Alma. Lovely. Vi tar en fra Sunnhordland som har hengt seg opp I dette med kvakk, som jeg tror vi prøvde å reagere på for et par dager siden. Det var ingen som tok ad notam. Vi mente vel at det het kvapp, men hva de sier lokalt, de sier nok kvakk. I hvert fall kvakk godt! Så det et bilde her av ja, en snor som ligger på bakken. Ja. Rusletur I finfint vårvinter hver søndag vart nesten et minnerikt møte med noe levende langt og smalt på fortauet på Bjelland. Men bare nesten, for det som på asfalten lå var ikke den type ormen, den tynne ormen som det så ut å være. Slik ved første øynekast. Moralen må bli at en passe tjukk taustump kan også få turfolk til å kvekke. Så her har vi en hel nyhet ja. Om at han så tau. Trodde det var slange, ja. Det var tev. Ja. Riktig. Vi rekker en liten fra Haugesundsavis også. Ja. Ole Gunnar mener Ole Gunnar Solskjær må få jobben. Og det ikke han selv som mener han selv, vel? Nei, dette saken om at Ole Gunnar, som ikke engang fra Kristiansund, men fra Haugesund, mener at Ole Gunnar Solskjær må få jobben som trener I Manchester United. Og ja, men da en det lang enige, da. Sak om at det gode tider for Ole Gunnar, som Manchester United-supporter, og heie på Ole Gunnar Solskjær. Jeg tar med en liten en fra Hamar Arbeiderblad, ja. Synes jeg flott. Tyv med topplue med dusk, sett I Elverum. En innbrudstyv I Elverum bidro fredag kveld selv til at politiets jobb ble enklere enn normalt. Etter et innbrudd I en privatbolig på Hanstad ble tyven observert av vedkommende løp fra stedet. Politiet meldte klokken 19.10 at de leter etter tyven. Tyven beskrives slik mann, mørk parkas med pelskrage, topplue med dusk. Det blitt så uvanlig med topplue nå, altså, at da du tyv hvis du har det? Hvis du har topplue nå, så jobber du I barnehage, så det bare å gå rett til nærmeste, så har de tyven. Ja, noe sånt. Det var de lokale nyhetene. Misjon.